Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og serien min Nina Syrom. Dette andre filmen i 60-meteren. 60-meteren, ja. Det navnet på dette teppet, for når du ferdig å sy hele teppet, så har du sydd 60 meter. Denne filmen generøst sponset av Stoffdronning. Jeg har fått alt jeg trenger for å sy det teppet, og du har tidligere fått tilbud om å kjøpe det du trenger med rabatt. I film nummer 2, som i dag, så skal i dag skal det virkelig sys. Vi skal sy hele forstykket sammen. Vi skal begynne med å sy sammen alle delene inni her, og deretter så skal vi sy på 2 rammer. Først den i kontraststoff, og så den i bunnstoffet. Det det vi skal gjøre i dag. Du må huske at når du holder på med dette, så skal dette være hyggelig. Og det har ikke noe for seg å sy med båndpedal. Så her skal du få sydd meter på meter på meter, men ta det rolig. Sett på noe fin musikk eller en podcast. Eventuelt ha denne filmen på et nettbrett i nærheten så du ser hva jeg gjør. Men det skal være hyggelig, og dette skal være koselig. Så ikke stress. Og flere av sekvensene her nå kommer jeg til å speede opp i fortefilm, for du kan ikke sitte og se meg sy alle disse sømmene. Bare husk at jeg også satt og koste meg da jeg gjorde det. Så sy rolig og forsiktig, ha det hyggelig, kos deg, og pass på, begynn med full undertrådspole. Det alltid et triks på disse tingene her. Begynn med full underspolstråd, og ha en til på lur. Men nok om det, da går vi i gang. Vi går videre. Vi skal sy sammen alle, altså vår lange remse, til et stort felt. Og vi skal legge disse stripene rette mot rette, og bare sy hele veien ned. Når vi kommer til slutten, så klipper vi, så bretter vi, så syr vi hele veien ned, så klipper vi og bretter vi, og det skal vi gjøre flere ganger. Men for at ikke disse biene eller dine kontrastfelt skal komme på nøyaktig samme sted, så tar vi tak i den siste remsen, og klipper av en bit på, jeg vet ikke hva skal vi si dette, det spiller faktisk veldig liten rolle. En 40 centimeter. Så bare klipper den. Sånn. Den trenger du ikke kaste, for den kan vi bruke til slutt når vi skal sy kant rundt. Så ta gjerne vare på denne. Jeg liker ikke kaste stoffbiter som faktisk kan brukes. Så den tar jeg vare på sammen med det andre stoffet mitt. Men da går vi i gang. Vi skal altså sy sammen den første og den siste i den ene siden. Prøv å finne den første der hvor den festet til resten, og den siste der hvor den festet til resten, sånn at det ikke blir så veldig mye krøll. Det kommer til å bli krøll på dette her. Nå mistet jeg siste min. Ofte. Der. Sånn. Nå skal vi legge de rette mot rette, og sy sammen med det faste sømmånet ditt. Det veldig, veldig viktig at på hele dette teppet så må du bruke ett sømmån, og det har du allerede valgt i forrige operasjon. Da går vi i gang og syr. Jeg tar altså tak i den første og den siste stripen, og legger de rette mot rette. Det ikke så lett å se på dette stoffet som jeg bruker, men legg de rette mot rette. Legg det helt jevnt, kant til kant, og vi skal sy sammen hele dette uten knappenåler. Så sy rolig, og pass på at stoffet ligger kant til kant, og du syr med ditt nå bestemte sømmål hele veien.
Etter hvert så du kommer til de innsydde kvadratene, så kan du velge hvordan du vil ha sømmålet, om du vil ha det ut fra kvadratet, eller inn mot kvadratet, eller gjøre sånn som jeg har valgt her, at jeg bretter alle nedover, altså vekk fra syfoten når jeg syr. Så det er bare et valg jeg har gjort. Og jeg klipper fortløpende remsene fra hverandre, og fortsetter å sy. Og dette gjør jeg helt til jeg kommer til enden. Her ser dere bedre hvordan jeg bretter sømmene nedover. Det er ikke så lett å se på de som ligger på undersiden. Her er jeg til slutten. Nå klipper jeg remsen, og jeg hadde flaks, for den har ikke snurret seg. Det kan være at din har tatt en snurrings, men du klipper likevel over så rett du kan. Nå gjør vi på en måte det samme en gang til. Du tar tak i den siste delen og den første delen, og du legger de sammen, rette mot rette. Og så syr du sammen hele remsen nedover på nøyaktig samme måte. Nå skal du følge med på sømmålene til kvadratene, hvilken retning de ligger fra før når du syr forbi de. For da fortsetter du med det, sånn at de ligger likt på begge sider av sømmen. Og igjen, når du kommer ned til slutten av remsen, tar du saksen og klipper. Og har den vridd seg rundt, så bare klipper du så godt du kan. Vi gir oss ikke, vi gjør det en gang til. Ta tak i første del og siste del. Legg de rette mot rette, og sy sammen med ditt sømmål.
Og her har remsen min vridd seg, så nå klipper jeg så litt etter litt. Så jeg kan ikke ta hele sånn som jeg gjorde i sted, for da blir den ganske skjev. Men jeg klipper litt og litt. Sånn. Og da får jeg lagt den rett opp på hverandre, og så får jeg sydd siste strekket. Og nå det faktisk siste gangen, for når vi nå syr sammen her nå, så har vi 16 striper. Og du tar igjen tak i nederste del og øverste del, og nå ikke det lenger enn at du kan sjekke at det ligger uten noe krøll på seg. Så sjekk det, og så legge, ja, som vanlig, kant i kant, og sy sammen med sømmålet ditt. Når du kommer ned her nå, så gjør du som tidligere. Du klipper bortover hele. Der faktisk hele midtstykket ferdig sydd. Nå har du 16 rader sydd sammen. Så nå skal vi stryke det før vi går videre. Og nå skal vi stryke alle sømmålene i en retning. Så det helt opp til deg om du stryker de mot høyre eller venstre, men de må ligge samme vei. Så jeg tar bare strykejernet og glatter forsiktig. Jeg prøver å ikke dra for mye i stoffet, og for å få strøket hele så må jeg snu det opp ned og stryke resten. Når jeg har strøket baksiden, så liker jeg å ta og glatte over forsiden for å sjekke at det også ser bra ut. Når det ferdig, så skal vi renskjære. Og med det mener jeg det at når vi har sydd sammen her nå og klippet, så har ikke vi gjort det nøyaktig. Vi har bare klippet underveis, så det kommer til å være skjevheter ute og gå. Så det gjør det at jeg legger det rette mot rette, det det letteste. Fordi at da har du akkurat altså da ligger det 8 oppe og 8 under, og en rett kant. Og så renskjærer jeg det i toppen. I tillegg nå så skal jeg renskjære det i den andre enden. Og
det gjorde jeg her nå først uten å måle ut, men du kan selvfølgelig bare gå rett på og måle ut 180 centimeter, og så kutte av nøyaktig. Jeg trodde at jeg hadde kommet til 180 centimeter, men jeg så jo det at mitt var blitt for langt. Her ser dere forresten den skjevheten jeg snakker om når jeg driver og klipper. Så ta målebåndet og sjekk lengden. Og selvfølgelig så kan du her nå bruke hele stoffet du har sydd. Du trenger ikke kutte av det så det blir mindre, men da må du bare passe på at du har nok stoff til ramme rundt, og bakstykke og vatt. Men som sagt, jeg har jo laget noe mønstere og innholdet her nå til at vi skulle ha 180 centimeter på dette midtstykket. Så jeg kutter av da den nederste delen. Og den kaster jeg ikke. Den blir fin å ha enten å lage puter av eller bruke til en liten pung eller et eller annet. Så sånne biter tar jeg vare på. De er jo ferdig sydd. Nå skal vi lage den første smale kanten rundt hele teppet. Den er 2,5 tomme bred. Jeg kutter den 2,5 tomme, eller du bruker 6,5 centimeter. Og dette gjør vi på nøyaktig samme måte som vi gjorde med stripene i forrige film. Du skjærer til 5 striper, pluss den lille biten som du hadde igjen fra kvadratene i sted. Selv om jeg tror at det egentlig bare holder med disse 5 stripene. Når du har gjort det, så syr du disse sammen til en eneste lang remse, akkurat sånn som du gjorde i den første filmen, sånn at du nå har en eneste lang remse med det som skal være den innerste kanten din. Når jeg syr på denne innerste kanten, så begynner jeg med de 2 lengdesidene. Så jeg legger den rette mot rette på siden av teppet, og syr den fast helt ned. Når du kommer til enden, så klipper du rett av. Nå skal du sy denne kanten på den andre siden av teppet også, fremdeles i lengderetning. Så du legger den igjen rett mot rette, og syr med ditt faste sømmål.
Nå skal vi sy på denne kanten øverst og nederst. Så du gjør faktisk bare akkurat det samme. Du legger på kant i kant. Det eneste du må passe på nå, det er sømmene på baksiden, at det blir liggende rett vei. Og igjen så klipper du rett av. Og nå syr vi på i den andre enden. Igjen så syr vi rette mot rette, men pass på sømmene på baksiden nå, at ikke de forskyver seg. De må ligge riktig vei når du syr. Så syr rolig og forsiktig, og ta en kontroll på dette underveis. Sånn, da er faktisk den innerste rammen ferdig, og vi går videre på den ytterste rammen. Nå skal du skjære til bredere striper. Stoffet mitt ligger dobbelt, og du trenger 6 biter som er 4 tommer, eller hvis du forholder deg i centimeter, så tar du 10 centimeter. Så når jeg skjærer nå 3 ganger, da har jeg kuttet mine 6 striper. Disse skal du igjen sy sammen til en lang remse, akkurat som vi nå har gjort flere ganger før. Så jeg skjærer vekk ørekantene på alle sammen samtidig. Og så syr du sammen akkurat som vi har gjort før. Du løfter vekk den første, legger de 2 neste rette mot rette, de 2 neste rette mot rette, de 2 neste rette mot rette, til du er ferdig. Og da er vi klar til å sy på den ytterste kanten, og vi gjør det akkurat sånn som vi gjorde med den innerste kanten. Vi begynner på langsidene, legger den rette mot rette, kant i kant, og syr fast. Forskjellen her er at det kan være vanskelig å klippe bent bare på frihånd. Så her tar jeg en linjal og legger kant i kant med den innerste mørke kanten min. Så tegner jeg en rett strek, og så klipper jeg etter streken.
Når du har gjort dette, så tar vi den andre langsiden. Vi tar begge langsidene først. Så du legger fremdeles rette mot rette, og syr sammen og tegner og klipper. Når det er gjort på begge langsidene, så tar du kortsidene. Så da gjør du det igjen på samme måte. Du legger kant i kant, syr ned, tegner strek og klipper. Det gjør du både opp og nede på teppet. Nå har du gjort en helt suveren jobb her. Hvis du har fått sydd så mye som jeg har vist deg i videoen nå, så har du altså sydd, du har faktisk sydd hele toppen av teppet sammen, med 2 kanter rundt ytterst. Se, viser det her. Jeg får heller se om jeg får tatt inn et bilde. Og det betyr at sånn sømmemessig så har du faktisk sydd, du er over halvveis, rett og slett. Og det skal du være veldig fornøyd med. Det du skal gjøre når du er ferdig med toppen din, det er at du skal stryke det først på baksiden, så sømmene ligger riktig vei. Og deretter så tar du en liten stryking på forsiden også. Dette er jo kanskje siste gangen i løpet av teppesømmen at jeg faktisk stryker teppet. For når jeg har lagt det på vatten, eller bakstykket, da stryker ikke jeg noe mer. Da er på en måte stryketoget godt. Men greit, du har gjort det kjempebra. Pleddet ditt er over halvveis ferdig. Jeg håper du synes dette er gøy. Jeg håper du har lyst til å gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg, og det betyr så veldig mye for meg. Og så ses vi snart til neste del i montering av dette teppet. Ha det bra!